Det var en dempet og fin stemning som preget minnemarkeringen for jugoslaviske krigsfanger. Hans Majestet Kong Harald overvar 75-årsmarkeringen på krigskirkegården i Botn i Saltdalen. Av kontingenten som var under SS i Nord-Norge i 9 måneder, døde hele 1931 av 2664 fanger. Det er faktisk helt nødvendig at vi husker krigen. Hvis vi skal lære av fortiden, så må vi kjenne fortiden og ta med oss inn i nutiden og i fremtiden. Vi må for all verden unngå en ny krig. Og det er viktig å lære opp nye generasjoner i hva krigens grusomheter består i. Men disse båndene som er knyttet nå mot, vi står her nå på den jugoslaviske krigskirkegården, kan disse båndene her brukes fremover? Selvfølgelig, og derfor er jeg veldig glad for at vi har en egen buss med ungdommer fra Serbia og fra Norge som skal følge resten av turen her. Så det er klart at får vi ungdom til å knytte båndene, så vet vi at det vil vare i årevis fremover. Det er veldig flott å være med gjestene fra Serbia. De er en varmt og vennlig folkeslag, så det har vært en stor fornøyelse. Samtidig så har det vært tøft fordi at man får krigens grusomheter tett innpå kroppen.